Ja, der var sommeren gått, og høsten er her. Det er på tide å ta opp gulrøtter. Det er helt utrolig å tenke på at de små frøene man sådde i vår, de bitte små frøene, de er blitt til store, fine gulrøtter på så kort tid. Noen er krokete og skjev, men det får stå sin prøve. Fine gulrøtter. Jeg har jo allerede tatt opp en god del, så det her er, se på den. Så det her er bare resten. Jeg bruker bare naturgjødsel, det vil si hønsemøkk som gjødsel. Jeg har en overenskomst med meitemåken om at her skal det ingen kunstgjødsel i jorda. Og det er vi godt fornøyd med begge to. Det er vrimle av meitemåker her, og meitemåken, han er jo, som man vet, bondens beste hjelper. Han forbedrer jorda, slik at det blir bedre for ting som skal vekse der. Nå lagrer jeg gulrota i en jordkjeller. I sand i år. Jeg har brukt fuktig mosse tidligere om årene. Men så har jeg konferert med en studiekamerat ute i Gjøvik. Nei, Djupvik er det, ute i Kåfjorden. Vi bruker å utveksle erfaringer. Han er en ivrig gulrot og grønnsakdyrker han også. Så sier han at en gammel metode det var å bruke fuktig sand. Og det skal jeg prøve i år. Det sies jo at Norge har bare en selvforsyningsgrad på under 50%, og det er jo tragisk. Det ser ikke ut som noen gjør noe med det. Men man kan jo gjøre mye selv. Vi har et område som vi bruker til grønnsaker og potet nå, som ja, det er kanskje bare 100 kvadratmeter. Men her får vi grønnsaker av de vanligste slagene som dyrkes i, eller som kan dyrkes i Nord-Norge, og potet, sånn at vi klarer oss hele vinteren. Så jeg har sagt at hadde jeg hatt mye penger, så skulle jeg kjøpt opp de nedlagte småbrukene i Solfjorden. Og det er jo her jeg bor. Og gi dem ut til folk som vil bo der og dyrke sin egen mat. Men det er nok ikke mulig. Det er et aber med det her. Og det er jo at skal du lykkes med avlinga, så må du passe på hele sommeren. Når gulrota har spira, så må du passe på tynne. Sånn at det blir en 3-4 cm mellom hver plante. Ellers får du bare små gulrøtter. De er jo gode, dem også, men man vil jo helst ha store. Fine. Det er et aber med det her. Det er jo det at man må jo bare se langt etter den som drar til syden om sommeren. Eller andre plasser. Det kan man ikke gjøre når man holder på med det her. Ellers så blir det bare dårlig resultat. Men
Til gjengjeld så får du jo din egen mat, og så sparer du jo miljøet på minst en måte. Man får trøste seg med det.